Hallo? Hei! Sigrid, så koselig! Hei! Sigrid, gratulerer! Jo, takk skal du ha! Klar til å være fotomodell her i dag. Ja. Det jeg gruer meg mest til, at de lager sånne helt klassiske nyfødtbilder. Sånn ligger på skinnfell-greia. Jeg vil jo helst ha sånne bilder der man gjør sånn her. Der hun viser fingeren og sånn. Sånn. Se der, ja. Nå det posing. Dere flinke til å style barn. Bra jobba, Jenny. Det virker som en gæren amerikansk dame som har tvunget ungen sin med på fotoshoot. De der små som klær seg som dokker. Det er koselig her. Ja, lille Mumin. Det ble ikke så ironiske bilder som jeg håpte på. Det helt umulig å ta morsomme bilder med nyfødte barn. Det blir bare nurket og søtt.